servert. Jeg vet ikke. Ikke veldig mye for skjell og sånne type ting, men det. Samme. Hvis det skjer. Dere med en liten overraskelse fra kjøkkenet. Ikke sant? Ikke sant? Ok. Oh god. Skal vi prøve? Nei, nå prøver slukt i det. Jeg må nesten den jeg har fått servert. Ok, ok. Ja. Mm.